Ok, da har vi Even Stang tilbake I studio. Hjertelig velkommen tilbake, men trivelig å se deg igjen. Takk for det. Du hadde en video for en tre uker siden, cirka, om hovedtema, eller det drev seg rundt WHO-traktaten. Mm-hmm. WHO-treaten, WHO-avtalen, som skal signeres I mai. Ja. Hvordan har responsen på den videoen vært? Jo, den har jo vært veldig bra. Ja. Jeg har bare fått positive tilbakemeldinger på den, og Jeg var jo egentlig veldig bekymret for hvordan dette, det jo et ganske heftig budskap jeg kommer med, og så hvordan det ville bli mottatt av personer rundt meg og resten av samfunnet for øvrig, for å si det sånn. Men jeg har altså ikke mottatt en eneste negativ tilbakemelding, og det jo, det har, føler jeg at jeg har lykkes veldig med den videoen, så eller det har vi lagt merke til vi også, at det, vi har jo ført med kommentarfiltret og plasser der det delt, at det bare positive kommentarer, og det var overraskende mye visning av delingen til å være så tung og lang video, for normalt så synes jo folk det kulere å se en katt som dette ned fra et bord I 5 sekunder enn det der, så det veldig bra på Odyssey, som sagt, så det veldig mange, det flere tusen visninger der vi veldig små, så tydelig at det her og det Odyssey en plass der folk vil se litt djupere ting, som du kanskje ikke får se andre plass, og det et veldig bra tegn og jeg veldig glad for at du kom tilbake hit for å lage enda en ny video, og det hva har du tenkt å fortelle folket I dag? Ja, altså, dette egentlig nærmest en del 2 av det jeg begynte på sist. Den snakker fremdeles om de øverste I næringskjeden, sentralbankene og FN. Og, men denne gangen skal vi også ta med oss NATO, så dette blir litt grann annerledes, men fremdeles så er det egentlig vi innenfor på det samme temaene. Så nå det jo sånn at dette forklarer vi I den forrige videoen, hvem som sitter øverst I næringskjeden som vi alle en del av, og det jo sentralbankene og bankkartellene som sitter på toppen. Og under de da så har vi FN og IPCC og Verdens helseorganisasjon og FNs sikkerhetsråd som litt av tema I dag da, og NATO. Så nå det sånn at NATO som sin formidable kampkraft, de finansieres jo egentlig direkte av disse sentralbankene, og det jo folk nødt til å være klar over. Fordi at det ingen land I Europa og USA som har noen krigskasser og ta penger av I. Så hvis de vil drive krigføring på andre kontinenter, så går de til sentralbanken og så låner de pengene der. Alternativet hadde jo vært å innføre en krigsskatt I et land hvis man skal drive krigføring. Og da hadde jo disse krigene stoppet veldig fort opp, sant? For det hadde ikke folk vært interessert I å ligge og betale for. De har noen andre ting å bruke penger på. Og derfor så det jo dette som deres metode å sette nasjoner I gjeld på, og skattebetalerne I gjeld, så krig et viktig virkemiddel for de da. Så det dessverre sånn at dette systemet er bygd opp. Fordi at når noen foretar en bestilling til disse våpenleverandørene og bestiller en bombe til $1 million, og så slipper de denne bomben ned på en bygning som koster $10 million, så må det lånes masse penger for å bygge dette opp igjen. Og de må jo da lånes av en bank et eller annet sted I denne næringskjeden, og gjerne ofte I bytte mot naturressursene til de landene som har fått disse bombene servert, uten at de har bedt om det, for å si det sånn. Så disse menneskene som sitter øverst her oppe, de tenker veldig annerledes enn oss, og det det jeg prøver egentlig å få frem I det jeg sier, at folk må forstå at de har et annerledes syn, og jeg vil komme med et sitat, og jeg kunne kommet med veldig mange sitater som ganske rystende for folk, men dette her relativt ferskt, det bare en uke 14 dager gammelt, det fra han Tim Walberg, som amerikansk kongressmedlem for republikanerne. Og han snakker om Gazastripen og det som skjer der nede. Og han sier egentlig rett ut at vi burde ikke bruke en dollar på nødhjelp. Vi burde egentlig bare gjøre som med Hiroshima og Nagasaki og få det over fort. Her også snakker vi om 2,3 millioner mennesker.
mesteparten barn. Så og dette, det egentlig dette jeg prøver å formidle, at de tenker veldig annerledes enn oss. Han jo sikkert en av de som med og lager regler for oss andre. Hvis noen er litt for ivrig på tastaturet på Facebook eller internett og skriver noe om samfunnsutviklingen som de ikke liker, enten det innvandring eller pride eller hva det måtte være som opptar folk, så kan jo man bli anmeldt for hatprat og for bøter og i verste fall, jeg vet ikke, men det jo helt åpenbart at det en regel for de, og så det en regel for oss. Og det må folk vite. Så nå skal vi snakke om noe som nordmenn vet alt for lite om, som de burde sette seg inn i, og det er Libya. Libya jo et land i Nord-Afrika som grenser opp mot Middelhavet, og egentlig er et ørkenland. Det var jo styrt av Muammar Gaddafi i 4-10 år, og han gjorde jo dette, han skapte jo egentlig et fantastisk velferdssamfunn i Nord-Afrika der vi, og han jobbet jo aktivt for å bygge dette landet helt ifra han tok makten og fikk kontroll over oljereservene, sant? For at Libya har olje, og har relativt liten befolkning, og med masse olje, disse oljepengene, de kom jo til nytte for folket, da, sant? Men han måtte jo kvitte seg med en del utenlandske selskaper sikkert i starten, så det er jo klart at det er jo veldig mange som ikke liker dette her, men han bygde opp et veldig flott velferdssamfunn. Det var 18 universiteter, det var gratis utdanning, og det var sykehus, og hvis man giftet seg og ville stifte familie, så fikk man økonomisk støtte, og hvis man ville bli bonde, så fikk man landareal og tilskudd til utstyr og frø og det man måtte trenge. Så det var en eventyrhistorie. Men han hadde også et helt vanvittig prosjekt, som er et sånt mirakelprosjekt med Muammar Gaddafi, som heter The Great Man-Made River. Og for det er nemlig sånn i Afrika at under ørken og liksom, så ligger det jo enorme sånne grunnvannsbassenger. Og det skjønte jo Muammar Gaddafi. Så han anla jo et enormt prosjekt for oss å få dette ferskvannet ut til befolkningen. Og det er jo klart at det er jo ufattelig viktig i et ørkenland å ha tilgang til ferskvann. Så dette begynte han på i 1984, og i 2011 så var det også et 4000 kilometer langt prosjekt med rørledninger og dammer og tanker og diker og virkelig fikk dette grunnvannet ut til befolkningen og gjorde altså at Libya ble helt selvforsynt på mat. Og befolkningen i Libya gikk vel, jeg tror det er fra 3 til 7 millioner i denne perioden. Det er jo en eventyrhistorie, sant? Og The Great Man-Man River er jo egentlig også, det var et afrikansk mirakel, egentlig. Men Muammar Gaddafi, han hadde store ambisjoner. Han hadde store ambisjoner for Afrika, og han var også en av grunnleggerne av den afrikanske union. Den kan jo folk lese seg litt opp på. Og den ble jo dannet, jeg tror det var i 2002, i samme by som Muammar Gaddafi ble drept i, i Sirt. Men ikke bare hadde han ambisjoner om å være selvforsynt på mat og eksportere, faktisk. Han hadde jo tenkt å eksportere denne teknologien ut til andre land i Afrika som hadde de samme behovene. Det er masse ørkenland i Afrika. Men han hadde også, han så jo på dette problemet med dollaren og Frankrike, og at de hele tiden måtte forholde seg til dette, disse andre sine penger. Og han hadde et stort ønske om også å få på plass en afrikansk fellesvaluta. En valuta som er kalt afro, som skulle baseres på gull. Så vi snakker jo her om ikke bare fiat-valuta, sånn som vi har, men som ikke har noe grunnleggende verdi, men en ordentlig valuta basert på ekte penger.
Så nå det sånn at i Afrika så de veldig avhengige av dette dollarsystemet når de skal samhandle seg imellom. De må veksle sin egen valuta inn i dollar før de handler over landegrensene, og det veldig, veldig tungvint for de da. Og i tillegg så det jo 18 land i Afrika som ikke har sin egen sentralbank. Den er i Frankrike, så og der har de sine midler da. Så, men for at et land skal blomstre, og et kontinent, så det faktisk veldig viktig at de har en solid valuta, og det gjør ting mye enklere for dem. I tillegg så hadde jo han ønsket jo egne satellitter og for Afrika, sånn at de kunne ha sine egne mediekanaler, og ikke bare høre på hva propagandaen som kom fra den vestlige verden. Så, men... Den afroen da, det ble jo litt for ambisiøst egentlig, fordi at når han planla dette her da, så la han seg ut med de feile institusjonene, for å si det rett ut. Det han fikk han veldig mange klare advarsler om at det går du ikke videre med, dette stopper du. Og da... var han så modig og tenkte at verden må jo ha tatt noen skritt videre, og så vi må gå videre etter, for det er faktisk utrolig viktig for Afrika som helhet at vi får på plass et sånt prosjekt. Men da er det jo sånn med disse sentralbankene at de går et hakk ned i næringskjeden, og denne gangen så var det jo FNs sikkerhetsråd de henvendte seg til, og så kom denne FN-resolusjon 1973 på plass da, som handlet om å beskytte sivile i Libya for overgrep fra Muammar Gaddafi. Så de er jo ikke så nøye på hva som er sant, dessverre. Det ser vi jo ifra for eksempel Irak-krigen. Og de som er voksne i dette landet her, de husker jo godt Colin Powell når han satt i FN og snakket om masseødeleggelsesvåpen, og at vi hadde et ansvar der for oss å stoppe Saddam Hussein da, med de forferdelige konsekvensene det hadde for Irak. Så, men sannhet, det betyr ikke så mye her. De gjør det de mener er nødvendig. Og når denne FN-resolusjonen 1973, som handlet om å beskytte sivile mot en innbilt trussel, det vet vi jo i dag, Så henvender jo da de seg til NATO da. NATO har jo da den militære kapasiteten og viljen og evnen til å bruke ekstreme mengder med vold på fullstendig forsvarsløse mennesker. Og det er jo dette vi har vært vitne til nå i så alt for lang tid siden 11. september. Så det er nesten, det er mye som er vondt å snakke om, men dette her er faktisk, det er faktisk vondt å snakke om. Men det er faktisk helt nødvendig at folk forstår dette. Men NATO, ja, de fikk nå dette oppdraget om å beskytte sivilbefolkningen i Libya mot den mannen som hadde gjort alt han kunne for å bygge opp denne nasjonen og skapt det fantastiske velsamfunnet. Og i 2011 så var jo Libya også en av de høyeste, heter det Human Development Index score i Afrika. Sant? Så det var ikke... Det var et velfungerende samfunn. Så, men i mars 2011 så tok jo det en brå slutt når NATO bestemte seg for at vi må sette en stopper for Muammar Gaddafi og hans videre planer. Så det endte jo med at med 26 000 flyangrep i løpet av 8 måneder og hundre sånne missilangrep innover Libya med rett og slett helt forferdelige konsekvenser for de nede på bakken. Så det NATO gjorde var jo å bombe den sivile infrastrukturen, skoler og sykehus og byer, og ikke minst så bombet jo The Great Man-Made River, sant? Som er helt avgjørende for å få overlevelse i et ørkenland. Så deres påstander var jo at det militære brukte disse installasjonene til å gjemme seg. Men her var det jo bare masse ingeniører og ansatte som jobbet, og så ikke minst så alle som bodde i nærheten av disse anleggene, de søkte jo skjul inn i disse bygningene.
Og da er det jo sånn at når pilotene sitter der oppe i mange tusen meters høyde og egentlig nærmest plukker ut sine egne mål i, så er det jo ikke så godt for de å si hvem som befinner seg inne i de bygningene. Sant? Men det er jo sånn denne institusjonen dessverre opererer, og det var for sånn de opererte i Libya. Så sånn at resultatet for Libya da ble jo, er jo anslått at det mellom 60 og 100 000 sivile ble drept. Og en infrastruktur i fullstendig knestående, og store skader på The Great Man-Made River, dette mirakelprosjektet til Muammar Gaddafi. Så i tillegg så ble det jo faktisk brukt utarmet uran, og vi er jo i 2011 her, sant? Og det blir brukt i byer, og i tillegg så er det jo ekstremt mye kjemikalier som er igjen etter denne bombingen i massive bombekampanjer. Så det forteller jo seg selv at dette samfunnet ble jo faktisk fullstendig ødelagt, og i dag så er det jo, har de fått på plass en sånn puppet-regjering, og jeg tror fremdeles der er amerikansk militær tilstedeværelse i Libya. Men ikke nok med det, de tok jo også åpnet opp våpenlagrene til Muammar Gaddafi sine styrker og ga de til disse muslimske militsene. Sånn at de kunne jo da fortsette å herje med befolkningen. Så nå er det jo da i dag et sånt utstrakt slavehandel og nød og elendighet og sykdom. Og de styrkene der, de muslimske styrkene der, de ble jo kalt i vestlige medier for frigjøringsstyrker, hvis jeg husker riktig. Ja, de finner de navnene som passer best når de skal presentere en historie. Sånn er det alltid, sant? Og så er det jo sånn at det er veldig få som går tilbake igjen og ser hva som egentlig skjedde. Og det vet de jo. Folk er veldig fort tilbake igjen til neste fotballkamp og neste sydenferie. De vet at det er en veldig liten andel av befolkningen som faktisk tar seg tid til oss egentlig, hva egentlig skjedde her i, sant? Men det er jo et ansvar her som veldig mange har løpt ifra, og det er jo det ansvaret jeg har lyst til å belyse litt, sant? Så nå er det konsekvensene for Libya, de sier seg selv. Alle som sitter seg ned og ser hvordan Libya har det i dag, de vil jo forstå at hvor alvorlig situasjonen i Libya er i dag. Så, men dette har jo også enorme konsekvenser for Afrika som helhet, og det er jo ikke så mange som tenker på. Fordi at NATO har jo sendt et ekstremt kraftig signal ut til de afrikanske landene om at dere skal holdes nede. Dere skal ikke få utvikle dere og drive samhandel og klare dere selv og stå på egne bein. Det viser styrer hva som skjer i Afrika, sånn at dere skal holdes nede og være avhengige av oss andre. Fordi at hvis vi ser for oss at sånn som dette her The Great Man-Made River-prosjektet hadde blitt eksportert ut til de andre landene med den ekspertisen som Libya satt med, og borerigger selvfølgelig, for dette kan jo libyerne, de har jo olje, og de kunne jo få kjøpt inn borerigere fra andre steder, så hadde jo Afrika vært fullstendig selvforsynt på mat, og kunne i tillegg kanskje hjulpet oss med mat i fremtiden. Men det spørs om det vil være noe vilje fra de til det. Da. Sånn er det. Det er i hvert fall store konsekvenser for de, og alle landene og statslederne i Afrika er veldig klar over dette her, og den forbrytelsen som er gjort mot Libya og Afrika. Men det hadde jo ikke bare konsekvenser for Libya og Afrika, dette her, det hadde jo også enorme konsekvenser for Europa. Og det er jo en del ting folk egentlig ikke er klar over med Libya og Muammar Gaddafi, og for eksempel den avtalen han hadde med Italia, om at fra libyske strender så skulle det ikke gå noen flyktningestrømmer eller migranter. Så disse globalistene, vi ser jo alltid like hva de ønsker seg, og er veldig viktige på disse konfliktene og de tingene som skjer i verden, at vi følger med på hva som skjer etterpå. For det er ofte det som skjer etterpå som er litt sånn avgjørende for å forstå det hele bildet. Men,
Men vi kjenner jo alle til hva som skjedde etter denne krigen, og de begynte å herje i andre land der nede også, at vi fikk jo enormt med flyktninger som la seg i båter over, og tusenvis av mennesker som drukner, og ekstremt med skjebner, og ikke minst at Europa fikk jo ekstremt mange, og vi skal må være ærlige og si det, at det kom ekstremt mange unge menn fra disse landene opp til Europa som egentlig har gjort tryggheten for Europas kvinner. Den er under press, og vi må aldri glemme at veldig mange av de landene som disse kommer fra er land som vi har drevet med militære intervensjoner i. Og det er klart at de er sinte. Jeg vil ikke gå lenger inn på det enn akkurat det. Da. Så konsekvenser for Libya og Afrika og Europa, helt klinkende klart. Men Norge spilte jo en aktiv rolle i dette her. Vi sendte jo ned våre egne bombefly og slapp 588 bomber i denne kampanjen, som de av og til kaller det, sant? Det er jo et maktovergrep som er nærmest uten sidestykke i historien. Så Norge hadde jo en veldig aktiv rolle i denne saken her. Så, og vi her oppe i Norge må gjerne ta oss og spørre oss selv om dette hadde skjedd med oss. For det kan jo hende at vi har jo vår egen olje, vi har jo valgt å gjøre ting litt grann annerledes, så det er vel kanskje en grunn til at vi har fått liksom på en måte, sånn som folk tror i hvert fall, at vi har kontroll over disse oljepengene selv. Amerikanerne var jo her på 60-tallet, men vi sørget jo for at vi fikk på en måte beholde oljen vår selv og ikke ga den til utenlandske selskaper. Så, men i stedet for det så har jo vi tatt oss og overført alle de pengene til Wall Street og rigget systemet til for oss selv som en måte, som jeg beskriver det litt i den forrige videoen, og det er veldig viktig at folk forstår hva konsekvensen av det som norske myndigheter faktisk signerer på. For det blir litt sånn som med ASA-avtalen, sant? Når de forteller oss at strømprisen skal stige med 50 kroner i måneden. Det er jo helt åpenbart at disse politikerne er så inkompetente at jeg har ikke noe annet ord å bruke. De forstår ikke konsekvensene av de dokumentene de signerer på. Og det er egentlig fryktelig farlig, for de signerer på vegne av oss alle. Men ok, hvis dette hadde skjedd med oss da, vi hadde, la oss si at vi hadde brukt oljefondet vårt i Norden for eksempel, og utviklet Norge, Sverige, Danmark, Finland, Island, alle som hadde sin krone og brukte alle pengene her på infrastruktur og matvareforsyning og virkelig bygde opp nasjonen. Og kanskje kjøpt masse gull, sånn at vi kunne fått en gullbasert valuta, slapp alle disse svingningene og vi har Sverige med sin, sant, med Volvo og Saab, og de bygger jo alt mulig i Sverige. Det har vært et helt fantastisk land. Og så virkelig blitt en liten maktfaktor i Europa og i verden, sant? Jeg sier ikke at vi skal søke så mye makt, det er ikke det det handler om, men det handler om å må ivareta våre egne samfunn på en trygg og god måte, sant? Men det kan jeg snakke veldig mye om, men det får bli en annen gang. Men det er ikke helt sånn så er status her hos oss da. Men hvis de var veldig uenige i det, og så bombet de oss i filebiter. Og det kunne jo, hvis du skal sammenligne det med det som de gjorde med i Libya, som å ta ferskvannsforsyningen fra et ørkenland, som egentlig er en folkemordstrategi, og det må folk være klar over. Hvis du hadde fjernet hele The Man-Made River, så ville sannsynligvis befolkningen i Libya gå tilbake igjen til det som var utgangspunktet, som er rundt 3 millioner. Fordi at det er tilgangen på ferskvann som gjør at de kunne blomstre. Da. Så veldig alvorlig. Men hvis vi skal dra det som en sånn overføring til Norge, så måtte vi for eksempel midt på vinteren endte opp med at vi mistet all energiforsyningen vår.
i 10 minusgrader. Og plutselig så stod samfunnet uten energi og strøm i stikkontaktene, og folk begynte å fryse, og det hadde jo selvfølgelig gitt forferdelige konsekvenser for sykehus og bøndene, og på et eller annet tidspunkt så hadde de måtte bare skyte ned besetningene, og det ville jo satt oss veldig langt tilbake, sant? Og i tillegg så var det utarmet uran i byene der ungene våre skulle leke, og hvis de hadde gjort som amerikanerne gjorde da, så kunne jo vi åpnet hele det norske forsvarsmateriellet, kunne vi da åpnet opp og gitt til de 60 000 gjengkriminelle i Sverige, så kunne jo de fått lov å herje med oss i årene fremover, så kan vi jo vurdere hva vi hadde syntes om det, sant? Så, men det er jo egentlig akkurat det Norge har vært med på, og det er jo egentlig, det er jo så forferdelig at, men verden er sånn, og det må folk være klar over. Nå var det Barack Obama, og han var jo da president i USA, og Biden var vicepresident, og her i Norge var jo Stoltenberg, han var statsminister, og Støre, han var utenriksminister. Og alle disse har jo, med unntak av Barack Obama da, som har trekt seg, har en mer tilbaketrukket rolle i amerikansk politikk i dag, så har alle disse andre fått opprykkstillinger. De har jo rykket opp et hakk og det sender jo et ganske kraftfullt signal ut i verden om at er du villig til å gå til tjeneste for interessene til sentralbankene, så vanker det høyere stillinger. Og jeg tror det at en stor del av verden sitter og ser på oss og er veldig, veldig klar over det. Alle utenfor den gylne milliarden, som jeg pleier å kalle de. De ser inn på oss, og jeg tror de har et ganske annet syn på oss enn det vi har om oss selv og våre ledere. Så, men Jens Stoltenberg, ja, han var statsminister. Han fikk jo da jobben som NATOs generalsekretær. Og han var jo selvfølgelig, etter det han var med på i Libya, en perfekt kandidat for de øverste i næringskjeden. Han var, så jeg sier, han passe dum og passe ond. Og han burde egentlig skjønt at når han tok på seg de skoene der, så var det nok en nummer for stor, og han burde bare latt være. Sant? Så for, når du skal ha ansvaret for Europas sikkerhet, og du har vært med på sånne ting, og i tillegg åpnet en port av migranter oppifra Afrika opp hit med sinte menn, og du har selv vært med å provosere dem ganske kraftig, så har du egentlig ikke noe i en sånn jobb å gjøre. Nei, jeg vet ikke hva ordet skal bruke om den mannen der, men det som er kommet fram i ettertid, det er jo at Obama, han kaller jo denne Libya for sin største utenrikspolitiske tabbe. Sant? Og det er jo sånne ord de bruker, tabbe. Sant? Det er jo hvis jeg kjøper noen aksjer og de taper seg i verdi og jeg selger dem, så er jo det en tabbe. Sant? Men å ødelegge nasjoner, det er jo... Ja, det er greit. Det er hans ord. I tillegg så har jo Hillary Clinton sine e-poster bekreftet at dette handlet om den afrovalutaen. Sant? Så gale kan det gå når du legger deg ut med de øverst i næringskjeden. Men Jens Stoltenberg, han er jo den eneste som har uttalt at han faktisk ville gjort dette igjen. Dette er faktisk utrolig viktig at folk tar inn over seg. Når du er med og ødelegger en nasjon, og dreper så masse mennesker, og ender opp med utstrakt slavehandel og har påført i et traume som kommer til å stå i Libyas historie i tusenvis av år. Det må vi være klar over. Det, i historiebøkene til Libya så kommer dette til å stå. Dette kommer til å stå om dette. Men var ikke en av uttalelsene for at begrunnelsen at han ville ha gjort det på nytt igjen, var for at det var god trening for norske jagerflygepiloter? Ja, jeg har hørt det der at jeg lurer på om det var, nå skal jeg være litt forsiktig, sant, sånn at jeg ikke sier noe som er feil, men,
Men jeg mener han presenterte det å angripe Libya som god trening for norske piloter. Så, men jeg er litt forsiktig med det. Jeg hører ikke så veldig mye på Jens Stoltenberg, for å si det rett ut. Men jeg fanger jo opp sånne ting da. Men denne uttalelsen, den skremmer jo rett og slett skremmer livet ut av meg. For jeg skjønner at Jens Stoltenberg, han tenker veldig, veldig annerledes enn meg. Og han tenker veldig, veldig annerledes enn oss andre. For meg, når man kommer med sånne uttalelser, så tegner det bilder av en psykopat. Og psykopater i sånne roller, det skal vi faktisk være veldig, veldig forsiktige med. Så nå var det jo sånn at etter hans karriere i NATO, så skulle jo han bli norsk sentralbanksjef. Så hans karriere var jo allerede lagt opp. Da, så jobb i sentralbanken, det var det som ventet han da. Men så kom jo dette med Ukraina, så han har suttet det litt på pause. Men hadde det vært opp til meg, så hadde jo Jens Stoltenberg og Jonas Gahr Støre, som de krigsforbryterne de faktisk er, de hadde blitt rett og slett bare sendt ned til Libya. Og så kunne vi tatt hele oljefondet og gitt med dem, og sagt pent unnskyld for det vi har gjort. Så der er flere kunne tenkt meg å sende ned til Libya, og de kunne jo sendt med noen for... Så kunne ha gitt de litt annen stand der nede. Da. For eksempel Espen Barth Eide, han kunne jo gått der nede og målt deres CO2-fotavtrykk, for det er jo sånne ting som han er veldig opptatt av. Sant? Så, og Gunnhild Stordalen, hun kunne nå sitte sammen med ny til de med 14 gram kjøtt for dagen, og resten på denne insektsmaten, så hennes venner i World Economic Forum ville at vi andre skal spise. Så i tillegg så kunne kanskje Nakstad vært med og påsett at de gikk med munnbind, og slapp han å sitte her oppe og være så veldig bekymret. Så, og Camilla Stoltenberg, hun kunne være sørget for at de var oppdatert på den siste bostaden. Moderna. Det var hennes favoritt. Så kunne Bernt Høie vært med nede også, og han kunne tatt med seg en stokk på 2 meter regnbuefarget, og sørget for at de holdt avstand til hverandre. Men mitt krav måtte jo vært at de holdt seg langt unna de libyske barn, da, sånn at de fikk fred. Men ok, jeg tviler på at jeg får oppleve det. Disse organisasjonene her, de samarbeider. Det må vi være veldig, veldig klar over. Fordi at dette er verktøyene til sentralbankene. Alle disse som vi snakker om i denne næringskjeden, som ligger over oss. De samarbeider, og de legger sine planer. Og det som jeg nevnte i sted, at alle sånne internasjonale hendelser, der skjer alltid noe etterpå, og det er det man må følge veldig nøye med på. Og denne COVID-19-seansen som vi har vært igjennom, den handler jo om å få på plass denne nye avtalen. Og den er utrolig viktig for dem, og nok en gang da, så er det jo en avtale så det norske folk rett og slett ikke har peiling på hva de signerer på. Og jeg lurer jo på om de forstår det selv egentlig, hva de signerer på her. Men den er veldig viktig for den norske befolkningen at de setter seg inn i. Sånn at akkurat nå da, så har du disse krigsteaterne rundt forbi, også krigen i Ukraina, der skal det nå pumpes inn masse penger, og så er det jo helt åpenbart at denne krigen i Israel, den handler om å få bukt på Iran da, sant? Og vi kan godt legge ved en link her som er fra Democracy Now i USA. Det er han er vel tidligere general, han forteller om disse planene som USA hadde etter 11. september, og hvilke land de hadde tenkt å ha militære intervensjoner i. Og den synes jeg alle skal se, og så vet vi at det dessverre er bare ett land igjen på den listen, og man kan også gå inn og studere litt på den iranske sentralbanken for eksempel, så ser man at den er ikke tilknyttet de andre sentralbankene. Og det setter ikke disse her folkene her særlig stor pris på. Så de vil ha på en måte Iran inn i sammen med alle oss andre, sånn at de har kontroll på pengene. Så nå trappes disse krigene opp, og det må vi være veldig oppmerksom på.
Fordi at nå kommer vi til, og de kommer til å forsøke å trekke fokuset vårt ned på de tingene som skjer der, sånn at de kan jobbe på andre siden stille og i ro og mak for å få signert disse avtalene. Da. Og med dette spillet, det har jeg studert i så mange år nå, at jeg vet litt hva deres standard operasjonsmetoder, og de er helt spesialister på dette her med å dra fokuset vekk fra det vi ikke vil at vi skal se på. Da. Sånn at den krigen der nede vil jo, den som mest sannsynlig kommer nå i Israel, hvis ikke de klarer å besinne seg, så det har jeg dessverre ikke så stor tro på, men jeg er veldig redd for hva konsekvensen ut av det der blir der nede. Det kan jeg snakke om i en egen video. Men det er helt åpenbart at nå er folk veldig sånn splittet. Etter pandemien er det stor splittelse, og innvandring skaper splittelse i samfunnet vårt, og det er mange sånne mye som skaper, så svekker det samholdet i befolkningen, som vi er egentlig helt avhengig av akkurat nå. Og en stor konflikt der nede mellom Israel og USA eventuelt, og andre NATO-land kanskje involverer seg. Den vil jo splitte oss enda mer, sant, med muslimer og mot kristne. Vi vil ha problemer med å se det hele bildet. Da. Vi er nødt til å dra fokuset til folk vekk fra det som skjer der nede. Sannsynligvis helt forferdelig for Libanon, Syria og Iran og Israel og alle andre involverte, hvis ikke dette stoppes. Men de bryr seg ikke så veldig mye om akkurat det disse her, hvis de skal ha bestemt seg for at de skal få gjennomført ting. Da. Så vi må dra fokuset tilbake igjen til det som er viktig for oss akkurat nå. For vi kan ikke hjelpe de der nede. Dessverre så er det sånn. Disse avtalene, ja, disse internasjonale avtalene, sant? Vi må her i Norge så er vi faktisk nødt til å spørre oss hva slags samfunn vi ønsker oss. Og det er ikke sånn at ikke vi kan gjøre noe med dette her. Det er faktisk utrolig viktig at folk forstår. For vi ser jo hele tiden at norske myndigheter, de på en måte demonterer samfunnet vårt litt grann, og skaper en masse sånne kriser som vi ser både med mat og energi. Og det er veldig mye som er under press. Alle disse tingene er under ekstremt press akkurat nå. Og det samme gjelder jo for ytringsfriheten og demokratiet. Når disse avtalene er på plass, så har vi strengt tatt ikke noe demokrati i Norge. Det betyr egentlig ingenting hvem du stemmer på. Så det forvitrer fullstendig fra oss på grunn av alle disse avtalene som de signerer. Så vi må nødt til å se på ungene våre og spørre oss hva slags samfunn de skal vokse opp i. Hva slags mat skal de spise? Vil de ha tilgang på energi? Vil de få lov å ytre seg? Og vil det være noen form for demokratiske prosesser igjen som de kan på en måte påvirke, sant? For det at vi ser jo i hvert fall i land vi ikke liker å sammenligne oss med, så ser vi det at det er utstrakte fusk og korrupsjon og innsidehandler og skatteunndragelse og fusk egentlig, sant? Og det kan jo hende at hvis de i barna våre i fremtiden får en helseminister, for eksempel, som hadde fusket på en masteroppgave og var egentlig helt ubrukelig, at de kunne få muligheten til å stemme om vekt. Jeg sier ikke at det skjer her i Norge, men jeg ser at dette skjer i veldig mange andre land, men har de da muligheten til å kvitte seg med folk som de anser som ubrukelige. Da står i hvert fall den kampen om det akkurat nå. Det er også en ting til som er veldig viktig i tiden fremover. Det er det vi kaller for guilty by association. Veldig mange ser jeg og hører, vi vil på en måte ikke assosiere seg med hverandre.
Og hvis vi, jeg vet at det er veldig mange som, som jobber egentlig med akkurat det samme som jeg her, og deg, og det er jo at vi, vi ønsker å få stoppet disse avtalene, og jeg har blitt gjort oppmerksom på flere andre organisasjoner som jobber med det. Nå er ikke det sikkert at de vil assosiere seg med meg, men jeg tar noe sjansen på hvertfall på å nevne en av de her da. Det er disse her Exit WHO. Det jeg håper på er jo at vi skal på en måte klare oss å samle oss under på en måte en fane da, og bli enige om en sak og forstå alvor at alle måtte trekke i samme retning, så ikke vi har 5, 6, 7, 8 forskjellige grupperinger i Norge som jobber hver for seg, og så sammen kunne vi utgjort en skikkelig knyttneve som fikk stoppet dette her. Men jeg forstår det, og det har jeg på en måte erfart litt i det siste, at den kan ikke ha kontakt med den på grunn av sånn og sånn, og nå er det noe sånn at vi er alle et produkt av de tingene vi opplever, og noen har gjerne opplevd ting som farger deres meninger og ytringer, sant? Og det gjelder jo selvfølgelig også meg, sant? Men hvis folk tenker gjennom hvordan jeg har det, og hvis noen kommer og forteller meg at de stemmer på Arbeiderpartiet og synes at Jonas Gahr Støre er en bra mann, sant? Så er jo han, vil jo han alltid sammen med Jens Stoltenberg være de to største krigsforbryterne som Norge noensinne har frostet opp. Og jeg kan jo assosiere meg med mange forskjellige mennesker. Det har jeg ikke noen problemer med. Det kommer litt bare om hvordan de tar meg imot. Men krigsforbrytere, det vil jeg ikke assosieres med. Jeg vil ikke vært avbildet sammen med de, og jeg hadde heller ikke pustet samme luften som de, for å være helt ærlig. Ja, det skal nærmere med slutten her nå. Jeg vil snakke litt om Camilla Stoltenberg før jeg gir meg. Fordi at Camilla Stoltenberg, hun har sammen med mange andre i dette landet her ført oss gjennom en pandemi som har hatt meget alvorlige konsekvenser for Norge. Kanskje langt større konsekvenser enn den jevne nordmannen egentlig er klar over. Og jeg tror det at Camilla Stoltenberg i møte med en ny pandemi ville sagt akkurat det samme som broren. Når hun fikk denne playbooken fra World Economic Forum foran seg, og PCR-tester og ansiktsmasker og mRNA-vaksiner, at hun faktisk ville gjort det igjen.